Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro. Jeg Pia. Og i dag så har vi en video som vi ble spurt om for lenge siden om vi kunne filme, men som vi på en måte har drøyd litt med, fordi at vi gikk litt sånn, ikke berserk kanskje, men vi måtte samle opp en del. Ja, og det er en Wish-innkjøpsvideo. Wish er en nettside og en app, litt a la, ikke YouTube, eBay. Og hvor du kan finne masse rart til en utrolig billig penge, og mye av det har veldig billig frakt også. Og hvis dere kjenner Guro, så vet dere det at hun går jo berserk på eBay, så når det da kommer opp enda et alternativ til å kjøpe mye krimskrams for en billig penge, da står jo Guro til. Ja, men jeg har begrenset meg. Det her er kjøpt over en lengre periode, vi har bare samlet det opp sånn at vi kunne ha det sammen i videoen. Yep. Så da bare starter vi med det vi har kjøpt, og det er et par nyttige ting også. Ja. Første tingen er faktisk veldig nyttig, noe vi trengte, og det er den lille saken her. Det er en USB-kortleser som du kan, det er rom til tre forskjellige størrelser med kort. Vi bruker bare den ene, for at det her er til når vi har filmet videoer, og for å få lagt det inn på PC-en så vi kan redigere den. Men den er mye mindre enn den vi hadde før. Og så funker mye bedre. Ja, og det er veldig greit. Men den her kostet 17 kroner. Neste ting vi kjøpte var litt sånn med tanke på roadtrippen. Det er to sånne, sånne sugekoppholdere til mobil. Mm-hmm. Dashboardholdere, eller hva man skal fordi kalle det. Fordi du liksom setter mobilen inni her, og så kan du sette den her fast på dashboardet. De koster 18 kroner stykket. Jeg skal innom at jeg er ikke helt sikker på hvorfor jeg kjøpte to, men... Ikke heller. Baketing. Er vi overrasket? Selvfølgelig fant Guro en baketing. Det her er en sånn sprøyteposesamler. Sprøyteposeskjøter. Hva skal man kalle det da, folkens? Den koster 9 kroner, men det er da sånn at du kan samle. Du tar tre forskjellige sprøyteposer inn her, og så kan du få det ut i en tupp, eller samlet, sånn at du kan få tre farger på frostingen, for eksempel. Kanskje ikke øverst på nyttighetsskalaen over ting vi har kjøpt på Wish, men morsomt. Jeg har også kjøpt meg en genser. Eller strengt tatt så har jeg kjøpt meg to. Den ene har ikke kommet frem, og den regner jeg ikke med at jeg får heller, for det er veldig lenge siden jeg kjøpte den. Men den jeg kjøpte, den kostet 57 kroner, og ser sånn ut. Dere har sikkert sett at jeg har hatt den på meg i en vlogg eller noe sånt, for jeg har hatt den på meg mye. Og den har da sånne knapper nederst her, på den siden, og er ganske lang, og det er en sånn tunika-greie, men den er så behagelig å ha på seg. Jeg gikk opp, fordi jeg leste produkt, ikke informasjon, men produktanmeldelsen av det. Og de fleste hadde sagt at han var litt liten i størrelsen, så jeg gikk en størrelse over det jeg egentlig trengte, for det var det de fleste hadde sagt at de hadde gjort, og da passet han fint. Og det gjorde den. Neste tingen kjøpte vi for, med tanke på en sånn first impression type video. Men dere vet jo hvor glad jeg er i neglelakk, og det her er en finurlig liten ting. Det er da en sånn lakk type ting som du skal ta rundt neglebånd, eller rundt på en måte neglen sånn, at når du tar på deg neglelakk, hvis du søler, så kan du bare pile av den her etterpå, og så følger da det du har sølt med. Well, altså, hadde det her funket sånn som det står, sånn som den sier at den skal funke, så er det jo helt genialt. Den kostet 33 kroner, og hvis dere vil se en first impression på den her, så gi den videoen her en tommel opp, og skriv det i kommentarene, så skal jeg virkelig prøve den her for dere. Neste ting vi kjøpte kostet 9 kroner, og er også kjøpt bare med tanke på at vi kan teste det ut og sjekke om det funker. Og det er sånne urte detox pads som du skal klistre under beina når du sover, og så skal det liksom dra ut alle giftstoffene, eller hva det er for noe, i beina eller i kroppen da. Sånn at når du tar deg med på morgenen, så er det møkkete, liksom. Ja, for det er sånn man vet at det har funket. Ja. Neste er også noe som jeg egentlig bare hadde lyst til å teste med tanke på roadtrip og det å ta bilder til Instagram og Snapchat og sånne ting. Det er en iPhone eller en telefonlinse som du kan klipse på telefonen din. Den her betalte vi 17 kroner for. Du får to forskjellige linser pluss linsecover og en sånn liten poseting som du kan ha det i. Det er fish eye, og så er det makro, og wide angle er de tre som, så det følger med tre linser. Altså, det kostet 17 kroner. Det var bare morsomt, for jeg ville sjekke om det kan bli litt kule bilder ut av det. Så igjen, noe som jeg kommer til å ta med meg på roadtrippen også, for jeg testet det ut der. Men det lille jeg testet, det, i hvert fall det ene, så ser det ut som det kan funke, altså. Og så til 17 kroner, så har Pia kjøpt to sånne kortholdere til oss. Her kan du ha kort, det er plass til fire kort, og så bare tar du en strikk rundt sånn,
Og så den holder seg. Den min i hvert fall veldig godt brukt, fordi at jeg synes det var kjempekjekt å ha bare en sånn sted som jeg kan ha førekortet og pengekortet, alt det på seg, vet dere, bankkortet. Og bare ha den med meg hvis ikke jeg vil dra med hele veska eller lommeboka. Neste er også en neglelakk ting. Den koster 9 kroner, og da får du en hel pose med sånne rosa ting. Jeg måtte spørre Guro, hva er det du har kjøpt her? Men sånne som det er. Det her er sånn som du tar på fingeren din når du skal ta på deg neglelakk, og så igjen da, så er det da for å forhindre søling. Jeg vet ikke helt hva det her skal hjelpe, men det skal bli morsomt å teste. Mest sannsynligvis så kommer jeg da til å teste det her i samme video. Så kjøpte jeg meg en liten veske, den kostet 9 kroner, og er en helt grei sånn jeg skal ut og spise type ting, trenger en liten veske. Så det er et hovedrom, og så er det også et lite rom bak her, med en sånn crossbody-stropp. Dere har sikkert lurt på hvorfor i alle dager jeg har sittet med skjerf hele videoen, fordi at det er jo fortsatt sommeren. Så hva er det du driver med? Jo, jeg har med det her fordi jeg har kjøpt på Wish. Guro betalte 18 kroner, og det var gave til meg, og jeg synes det var så utrolig fint. Jeg likte fargene, og spesielt siden jeg går veldig ofte i svart, så er det veldig greit å ha litt lyse farger, men samtidig noe som passer til svart. Jeg kjøpte også disse små kakeformene her. De er sånne små, små kopper, og så er det da løs bånd i dem, sånn at du kan på en måte ta ut bånden. Jeg ser jo alltid for meg da, når jeg ser sånne ting, så ser jeg for meg bakevideo, og hva morsomt kan jeg gjøre med de her, så det kommer helt klart et eller annet på dem etter hvert. Jeg må bare, om jeg lager små ostekaker eller et eller annet, det vet jeg ikke. Små ostekaker? Men vi får se hva det blir til. Vi kan lage små ostekaker, og så kan vi ta dem opp av den, ikke sant? Og så kan vi smelte sjokolade, og så ta utenpå, så det blir sånn sjokoladecover. Det trenger vi jo ikke steke om for at vi kan lage ostekaker mi. Siste tingen vi har å vise fram er mest sannsynligvis noe av det dummeste jeg noen gang har sett, og innen vi fikk det i posten så hadde Guro helt glemt hva det var til, så vi måtte slå det opp, for at vi sto begge to bare klødde vårt i huet, bare hva søren er det her liksom? Det er en lang plastikk dings. Men når vi slo opp for å sjekke hva det her var, så er det da altså noe som du kan ta ned i sluket, og når du drar det opp, så skal det ta med seg hår. Jeg og Guro røyter jo som bikkjer begge to, så det er jo helt klart eventuelt nyttig. Hvis det funker, så er det veldig bra. Altså, nyttig med et stort spørsmålstegn bak er det her. Ja, men altså, hvis det funker? Altså, hvis det funker, så er det helt klart helt perfekt i det huset her. Men, altså, det er jo idiotisk. Man kommer jo ikke fra det. Man kan ikke si noe annet. Idiotisk. Det var det vi kjøpte på Wish. Håper dere har likt den videoen her. Hvis vi handler mer på Wish, så kommer det flere videoer senere. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!